Jeg stryker min gullfisk flat. Hei! Ingen trodde jeg var frisk, for jeg ønsket meg en flat gullfisk. Dessverre selger ingen det, så jeg tok hånda i min egen skje. Makrell på sild og sardin kan bli flat, men bare på boks og lagt ned i tomat. Hva mener du? For jeg stryker min gullfisk flat. Jeg stryker gjerne kraft, jeg presser ut all saft og stryker min gullfisk flat. Nå ser den ut som et kreditkort, lang og flat og ganske snål. Den ligner både flyndre og hål, og fylle akvariet er lett. Men bare hvis du ønsker fisk ingen har sett. Kom igjen! For jeg stryker min gullfisk flat. Jeg stryker jern og kraft, jeg presser ut alt saft og stryker min gullfisk flat. Hey! Bla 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 bla. Jeg stryker min gullfisk flat. Nå må vi be om å få